Duydun mu? Oo, aklımı çıkar. Nereden yapıyor ya? Hoca söylemişti biliyor musun? Salyot atacak değil mi? Aha. Hiç bilmiyorum. 4 mü oldu? Neden 5? 5-10 defa dedi. Bu mu acaba? Galiba. Bizde bir şey oluyor, saygı duruşu oluyor. Bunlar da öyle takıyor. Ama kötü olan bir şey var, bizde böyle bir şey yok. Kirosu, normal bir kirosu. Ha aynen. Ya bazı yerlerde oluyor. O Burada gibi kutluyorsun işte. Köşeler, özel köşelerde oluyor böyle kutlamalar falan. O kadar. Ama böyle güzel kıyafetlerini giyeceksin, dışarı çıkacaksın. Değil mi? Başlıyor mu?
Det er lov å klappe. Gratulerer med dagen, alle sammen. Fra kirketårnet hørte vi igjen i Kristine Tverborgvik som spilte. Og takk til Felleskorps som er med å spille når vi i fellesskap synger «Ja, vi elsker dette landet». Og ikke bare her på Kirketorget i Kongsberg, men over hele landet var det akkurat nå en fellessang. Kjære dere som er her med de flotte fanene. Jeg kan tenke meg at dere synes det er noe som er gøyere enn å stå i dette forferdelige været på en mandag. Men det er jo ikke en vanlig mandag, det er 17. mai. Og dere er ikke bare noen symboler, men dere, hver og en av dere som er her med disse flotte fanene nå, dere er representanter for den skolen som dere har fane for. I stedet for alle de andre på skolen som skulle gå rundt og rope og ha det hyggelig i dag, så er det dere som representerer hver enkelt skole. Takk for at dere møter opp, og på den måten viser fram alle skolene våre og representerer alle skolebarna. Jeg har akkurat hatt en samtale med russen som forteller om et år som har vært vanskelig, men som forteller at de midt igjennom dette året har møtt hverandre på en annen måte enn før. Har opplevd et fellesskap som de ellers ikke ville ha opplevd. Slik går det også an å ha det til tross for avstand. Avstand behøver ikke være isolasjon. Avstand kan også være et type fellesskap. Derfor har vi nå valgt å ha et lite arrangement her på Kirketorget. Vi holder avstand til hverandre og merker fellesskapet. Vi skal ha et par innslag mens vi er samlet. Og nå først så skal vi gi ordet til ordføreren vår, Karianne Sand. Vær så god. Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. Så står vi her da på et nesten tomt kirketorg for andre år på rad. Hvem skulle trodd at det heller ikke i år ble den 17. mai som vi liker å ha. Det egentlig som minner oss litt om det som vi har hørt og lest og sett av bilder fra de 5 årene vi var okkupert, fra 1940 til 45. For da var det heller ikke lov å feire den norske grunnloven. Det måtte folk gjøre i hemmelighet og hjemme i all stillhet. 17. mai 1945 derimot, da var det stor feiring, og la oss håpe at vi neste år kan ha en skikkelig stor feiring for å ta igjen for de 2 litt dårlige årene. Nå er det ikke krig i Norge, men det er et virus som har okkupert oss etter et år. Vi er i ferd med å få overtaket, men det er ikke fred helt ennå. Men året fra 12. mars i fjor, det har vist oss alle at alle i Kongsberg og i Norge, vi er sterkere enn vi tror. Vi holder ut begrensninger i bevegelsesfrihet, vi holder ut forbud mot både det ene og det andre, av ting vi pleier å gjøre, og ting vi liker å gjøre. Vi kan ikke engang være sammen med så mange av de vi er glad i gangen. Som ordfører i Kongsberg så vil jeg benytte dagen til å takke alle innbyggerne for den innsatsen som dere har lagt ned nettopp dette året i kampen mot koronaviruset. Ja, vi har hatt en del smitteutbrudd, og vi har dessverre hatt dødsfall, men Kongsberg har klart seg utrolig bra om vi sammenligner oss med en del andre kommuner. Og det er for en stor del takket være dere som er her, og dere som sitter hjemme tørt og fint i dag. Alle har gjort en stor innsats og offret mye. Og det sier oss noe om hvor flotte innbyggere vi har, og hvor godt vi har det. Når jeg står her og ser de flotte skolerepresentantene, så har jeg lyst til å takke spesielt dere for at dere har holdt ut. Dere har holdt ut med digital skolehverdag. Dere har holdt ut og ikke fått vært med de vennene dere hadde lyst til å være sammen, og kanskje fått lov til å være sammen med en venn og en venninne.
har ikke fått lov til å gå på fritidsaktiviteter som korps og idrett eller speideren eller hva dere har gått på, og vært med på de tingene dere egentlig kunne ha lyst til. Det blir liksom ikke det samme korpsøvelse på Zoom som å møtes. Rett og slett ikke fått lov til å leke som en ungdom skal gjøre. Og så vil jeg takke dere andre. Ingen yrkesgrupper nevnt og ingen glemt. Men dere som i yrkessammenheng, eller bare som privatperson, har gjort en ekstra innsats dette året. Rett og slett holdt hjertet varmt og tatt dere ekstra av menneskene rundt dere. La oss nettopp ta vare på de positive tingene fra dette året, rett og slett fortsette å ta vare på hverandre. Fortsatt god 17. mai. I takknemlighet til korpsene så skal vi nå i fellesskap hipp, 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 hurra, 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 hipp, hipp, hurra, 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 hipp, hipp, hurra, hurra, hurra. Jeg håper dere vil bedre neste gang vi skal forsøke på slutten. Ja, det var ikke godt nok. Kjære alle som er med frem, det er en lang tradisjon i Kongsberg for å lytte til ungdommens stemme. Og med rette er det sånn. Og det er en lang tradisjon for at det er ungdomsskoleelever som holder denne talen. Det går på omgang mellom byens ungdomsskole. I år er det elever fra Tislegård som skal tale til oss. Og det er Amalie Hagen og Helga Ysternes Dolmen. Vær så god til dere.